Han ble bare litt fort ferdig. Skinner. Det er jo sånn. Forrige gang med par igjen. Skinner er one hit KO, hvis du skjønner hva jeg mener. William! William damer for vi spåner. Tau 2000. Kan jeg sjekke på bildet på Google? Ja, gøy. På lulpro.com. Rammet er det med dårligste i. Kjører vi. Skal vi se, jeg kan bli fort ferdig da, så vi kan stikke og stikke en busj. Jeg har lyst til å ta på høyde, for jeg kan høre hva jeg blir sagt til meg. Oi, det er han vi har klart, da. Ja, hallo. Skifra, boys. Tok skinnet mitt og one hit KO av deg, eller? Hæ? Hva skal jeg starte med en løks? Bare start med boots. Åh, her. Åh, her. Ei, gutta. Jeg starter på raves. Hæ? Jeg starter på raves. Skulle ikke William gå topp med meg? Nei, William skal ha rødbuffen først. Jeg kan da, jeg kan ta Roman din, da. Men jeg må være en din. Nei! Nei! Åh, oh, så jævlig close først nå, da. Jeg ser det på ting. Ja, vi kommer. Ja, Mark gjør det. Åja, hva faen er det jeg da? Så det er sett noe som er en topp? Åh, det var sånn her. Tar du mer damage? Det er ikke han, jeg har en topp også! William, han trenger hjelp topp. Bare kongen, bare kongen, bare kongen. Stå ved tårnet, hele tiden, Sidgen. Stå ved tårnet. Skal jeg hjelpe deg med raid? Ja, jeg må slå så på, ass. Og bread. Jeg trenger hjelp med begge to. Ikke bare noen ikke kommer, William. Bare ikke stjæl. Har du startet med den der... Starter med E. Ja, bra. Hiver ut den på 1.50. Nei, oi. Nei. Der, ja. Å, han driver og går rundt ved tavlet, så. Kom, hent, stopp. Der, ja. Ta et slag på den, ja. Hva vet vi her, vet du? Jeg forstår. Begge to gjør det, så. Jeg tror det ikke er kul. Du ser det på siste her. Ja. Ja, han griper en gang. Ja, hvem skal vi ta targetet? Trinne mer. Hva er han på? Fuck! Asi, ha. Åh, de finner så dårlig bunge på første. Kommer det, William? Jeg får vel. Ja, vi får, ja. Skal du ha blue, eller? Stønner, vent da, fuck it. Ja, du får blue etterpå, jeg må bare komme opp lane. Ja. Ah, jeg orker ikke å stønne hvis du bare stønner. Ok, stønner. Ja, ah, fuck, så stakk at jeg har på. Spør jeg Ask om Morgana er god. Er Morgana god, Ask? Hæ? Morgana er flink. Aner ikke jeg. Der vi spiller inn nå. Jeg dropp meg ut på meg, ja. Way too much move. Så her, jeg trenger mer mana. Nei, jeg skjønner. Oi, faen, jeg eier ikke fri nå. Jeg stikk, jeg. Jeg klarer å skjønnes med meg! Ta Ashley, Ashley. Pell deg tilbake! Skal alt få oss inn? Ok, vi tar den. Stønn. Jeg stønna den jo når vi gikk ut, jo. Skjønne. Ja, men da wastet vi sånn, da stønna vi begge to likt. Ja. Det er bedre dance. Ok, da må vi snakke om hvem som skal stønne først. Eller, ok, ok. Vi går til angrep med at du stønner. Bra gjort. Bra. Nei, jeg må recall, jeg må ha mana. Vi kan prøve å ta opp. Så blir det killa begge to, vet du. Kommer du få dobbelt kill? Se. Faen. Prøvde den å snere oss. Åh, oh, skjønner du, det er så jævlig bra. Skjønner bra. Skal vi se. De venter i bussen på meg. Nei, ikke legg nå! Ja. Jeg er på vei opp. Hvis ikke merker det. Faen, jeg er skitt! Nei, han kommer på meg til. Han sier at det legger. Nei! Da var jeg. Det er han flasher. Husk at du skal starte med stønne. Hvem da? Trynne mer eller Ashe? Ashe. Faen, da. Ja, vi rekker ikke. Eller Ashe rekker da. Er jeg dabba, eller? Ja, du er dabba. Ja, du er dabba. Nå dykker jeg ikke, du også.
disconnecta. Ja, ja, det står ikke hjemme. Nydelig! Åh, jeg trollet. Der har du reconnecta. Hey, hey. Fuck, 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 FML! Pa, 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 Nei! Åh! Oi, fuck. Nå står alle og hitter meg. Jeg driter om det. Ja, jeg skal prøve å pushe etter du kommer. Eller jeg mener... protect det. I will protect and serve! Hva faen, hva skjedde med deg, Ask? Hey, jeg er ikke håpet, Ask. Da. Hvor er han da? Han er basen. Nei. Åh, 660. Åh, at jeg ikke hyret meg før! Og Ramblesen her er virkelig det verste nå. Jeg ble glad. Nydelig! Da recaller jeg. Jeg tror du tok den hjelp av deg. To stønn så han røsjer på meg. Der har du reconnectet. Åh, jeg får ikke bevegge meg. Ah, man skal ikke toverdive med den. Du må ikke gjøre meg inn der på stua også. Skal vi se om du klarer oss uten en player. Hei, William. Hæ? Det ser ut som du må klare deg topp alene. Jeg var helt fint. Nei, jeg tok ikke. Jo, jeg så det. Men bare da dere, du må prepare deg på å ta det hele matchen, liksom. Ja, jeg var helt fint. Ja, for store deler av den. Der livet igjen. Men da dere, quit reconnecting, quit reconnecting, quit. Ja, det er ikke annet skjermen, så gamen har blitt 10.000. Nettet på PC-en, altså, fucka. Nei, jeg er 10.000 bi! Slutt å laste ned gayporn. Ja, jeg kjenner. Jeg hørte det hjelper. Ta stønn. Jeg har ikke stønn. Hvor lang tid tar det for at du vinner skal... Mid. Nei, vent da, bare dyrke. Ok, pingen min går ned igjen nå. Eller, ok. Nydelig! Er det Markus som kjører Lux? Ja. Nei, du stønner opp. Ja, jeg kan ta stønner nå. Ok, nå går fingeren min ned. Det er nedfri. Å nei. Ja, vær sånn ikke å plisse på Skype, da. Oi, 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 for en. Ikke nei, ikke går på 3000 bil! Hva skal jeg kjøpe nå, da? Den der Athene Shop? Nei, jeg må backe, altså. Nei, jeg backe, jeg venter. 3000 bil! Jeg vurderer om jeg bare skal sitte meg i spawn og vente deg hele kampen, jeg. Nei, det er ikke, jeg skal bare prøve, ask. Nei, jeg skal ikke finne det, mener jeg. Fy faen, sånn. Ja, men da kan du bare leave i gamen. Nei, det går ikke an å få den hjelpe opp. Hva ser du som er der, da? Hva kan jeg leave, da? Bare kryssutspiller. Jeg skal ikke kjøpe utflyter, da. Ja. Jeg har ikke noe. Jeg har ikke noe. Høy, sånn, det var 10.000 ping. Åh, jeg har en nice combo på bot, da. Ja. Ja. Bare masse stein. Stikk liksom topp, og så trenger du hjelp på mid. Fordi nå pusher den toweret. Markus, what the fuck? Prøv å pushe det ferdig. Klarer du ikke å pushe tower mid ferdig? Jeg har nesten ikke liv, Markus. På toweret. Åh, hun har ult, og jeg har ikke noen magic resist. Nei, fuck it. Nydelig! Det der er problemet. Markus, så du spillet mitt der, eller? Ja. Det var litt nydelig, det. Ja, det var ikke KS. Da er jeg også ulti. Jeg hadde ulti også, jeg tror ikke jeg brukte den. Jeg tenkte å bruke den. Takk, Kevin. Oi, så tok jeg faen meg stønn. Da er jeg da på spillet i stedet meg. Hvorfor ikke de prøver ikke sånn for meg? Bare få den til. Jeg går, trenger å gå tanker, gutta. Eller har vi spilt å gå tanker? Ta tanker, du. Jeg kjører i hvert fall. Eller jeg kjører litt tanker. Jeg stønner om 3, 2, 1. Ja, hva snakker du da? Å, den trenger jeg virkelig. Ja, da. Tror du han kommer tilbake, eller? Ja, han gjør det. Det er nok noen valg. Vet du? Når han kommer inn nærme nok, så tar du stønneren. Ja, jeg har vært så stønn klar. Ja, jeg tar og stønner det også hvis jeg kan. Da tror jeg det kommer til å gå bra, gutta. Vi skal stønne nå.
Jeg bruker ulti min. En dying rage. Nei, det er sånn som det Philip. Takk, hør. Asj. Jeg stikker noe, jeg risker ikke. Ja, no shit, da, alle. Asj, what the fuck? Jeg tog ganske høyene. Fy jo. Ja, derfor der lager du ikke, Kevin. Hæ? For der lager du ikke. Ja, det var ikke. Legga! Mamma prøver å finne på det, jeg skal kjøpe den. Bra, ja. Hei, Elysium, du sliter litt mål, jeg. Ja, det. Markus, Jan... Jeg kommer til å møte deg. Du kommer til å kriste dine venner, ikke? Nydelig, gutta. Ok, vi tar Ashi, Ashi. Kan du hjelpe meg? Kan jeg få bluen, eller? Det er en pro-play. Jeg er heldig da. Han må pusle litt lenger. Vi tar Ashi. Du kan få nesten. Ja. Mitt liv var da. Her er mannen min da. Du har den kjærligheten, så du klarer det. Nei. Minion block. Og så defender du meg. Og så bare... Bra. Jeg kommer og... Nei, faen. Og den botta med Knut, så hadde jeg så vært den, for å si det sånn. Ja. For han feedet han Raven. Åh, det er jævlig smart. Ikke alltid. Men jo, alle kan jo ha dårlige runder, da. Ja, men han gjør det hele tiden, nesten. Ja. Nå var Jax, så feedet han en Fiora. Ja, men Fiora er jævlig syk. Hvor er Alexa? Hvis du kan tanke Tower. Ok, jeg bruker ultin. Du får blå nå, for det kommer tilbake igjen. Lille. Så han skal bare opp for å drepe meg, altså. Ikke noen drepte Katarina. Nei. Hey, I stick Katarina. Ja, men jeg har ulti, så jeg skal bare heale. That place, jeg bare. Hey, bare ta hjelp meg her. Hvor ble det da? Nei. Faen. Hey, bare... Ja, ulti, jeg søy på spørre. Er det virkelig? Særtaveren gikk akkurat ikke ned. Turret har nå 71 HP igjen. Den har 30 faktisk. Hei, bare tower dive hvis nå, så bare slår du til turreten. Ja, det blir sånn dere. Så jeg kommer her. Kommer her, og så bare... What the fuck. Hei, stikk, vinneren jeg kommer. Ok. Ok, nå kan vi rushe på. Og så bare... Ja, jeg er liksom wasta. Ja, da kommer Trynda mer. Nei, hva faen skjer med legga? Han går rundt. Markus, jeg tror Trynda mer kommer opp til deg. Ja, men vi går rundt her, jo. Ja, han går opp til Markus. Plutselig får jeg heftig legg. Du hoster jo, så det kan du forklare en del. Jeg kan sikkert ta ringa, okay, eller? Ok, hvis du har stønn klar. Jeg har stønn klar, ja. Veldig deg, Igniteren. Åh, så kommer det seg unna. Vær sånn, ikke plystre, som sagt. Ja, men i faen, jeg plystre. Hei, Morgana. Der, på vakt. Der. Altså, jeg har ikke mer mana! Jeg har ikke mer mana! Han er så dritt med Saiyan, det er helt jævlig... Ja, der kommer de, jeg løper. Nei, jeg kommer, sorry. Jeg skylder deg. Kom inn, så skylder deg. Jeg tønner. Dyrtelig. Nei, så tar vi Katarina. Men alle bare hoppet på henne. Nydelig, bra jobba, gutta. Åh, en Fida Riven. Ja. Fida Riven og Fida Lee. GG. Vi er alle ganske fire. En assist-fida Saiyan. Ja. Nei, men jeg blir alltid assist i det. Hva på ult? Eller nei, jo. Da har jeg enten så får jeg mange assist, eller så får jeg mange kills. Så da, ja, men det. Klart ikke oss. Ja, men du så det promptlige der. Hei, hei. Er du... Kjapt deg. Er du level 30, William? Mark, Nei, jeg mener... Ja, jeg er veldig. Ja, ok.
Ååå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 
Ja, men Markus skulle ha den. Å ja, ok. Da skjønner jeg. Du har ikke stil, liksom. Ja. Hey, hey, vi tar Ashley først. Jeg kommer. Det trenger du ikke. Nei, jeg sa til jeg og Kevin. Jeg og Kevin tar henne. Jeg var forsiktig, ja. Ja, ok. Ja, så stønner jeg en minion da, fordi du akkurat killet henne. Sånn, så stikker vi mid. Stikker mid. Å, jeg elsker dette skinnet, altså, Markus. Hvordan går det med å spille med en hånda? Ej. Er det noen som så det her? Nei. Hva er det pro-play? Jeg bare bryter det. Det går jævlig bra uten, faktisk. Hvorfor som jeg egentlig ikke betyr? Markus, du så den der... Hvordan jeg kommer vekk der nå? Sånn, vi må stikke av siste team vårt, kanskje. Markus! Ja? Du så måten jeg kommer vekk derfra, ikke sant? Ja. Så på. Jeg tok nesten mål igjen. Skal jeg poppe? Oi, satan! Hallo. Skikt, jeg tok alle alene. Det er liksom ikke bare... Nei, jeg fikk dobbelt kill. Hei, Sarian, du får blodet. Skal du ha meg? Ok. Det er gøy å bli fint med din. Jeg skjønner hva du mener med at du får jævlig mye assist nå her, altså. Ja, og med Sarian da, men Sarian er jo support, altså. Ja. Men du gjør en bra jobb med du, altså. Sarian er ikke support. Jo. Han er tank. Ja. Sarian er topp. Han er jævlig, han kan være syk på mange måter, altså. Ja. Det kan han. Han er syk lifestealer, da. Phantom Dancer! Åh, faen, That flash! Lee Sin har mest minion farm, faktisk. Han er en jungler. Skal være, da. Han har ikke akkurat vært så mye jungler, da. Ja. True. Lee Sin kan egentlig både være laner og jungler. Nei! Åh, fuck. Nei, løp opp, som heter det. Ja, jeg møter deg, ja. Faen, jeg tok en. Nei, dere klarer jeg ikke å ramme. Eller nei. Wow, de har alle brukt noe på meg. Åh, hei der, Krimdamer. Ja. Du har brukt det. It'd be a shame if someone ulted you. TRIPPLE KILL! Nei! Så kommer det seg unna. Hva sånn? Asti! Jeg tar opp. Hold dere vekk. Åh. Oh. Ja, fuck deg. Første gang du ringer Ida, eller? Hæ? Første gang du er Ida, eller? Nei, men jeg... Oh shit, it's cut off. Oh shit, oh my god. Oh. Vær så god. Jeg kommer til å hjelpe deg hvis du kommer mot meg. Jeg er ikke sant. Da popper du ulti snart. Nei, du kødde med meg. Hadde du til? Get owned, bitch. Jeg trenger ikke ulti, jeg faktisk. Hva er en fotball? Er du eier? Ja. Du hjelper ikke, du liker ikke litt, eller? Hæ? Bare, han ikke er sikkert! Jo, han har ikke 30 av andre filmer. Vi tar towers inn i attack speed. Jeg stod ikke topp, da. Jeg tror nok de fleste har stod ikke topp. Ikke ta det. Jo. Dør du ikke, da? Da dør Markus. Kanskje? Åh, han overlevde. Fuck! Nei! Får jeg til å høre ut som noe dumt nå, Kevin? Hæ? Du fikk det til å høre ut som noe dumt så? Noe dumt nå? Fuck. Få det jo bra. Jeg har ikke sånn. Og så pusher jeg top tower. Er det ingen som har under 5 death? På det andre laget. Og Trinda Mer kommer jo. Nei. Det er den som er... Ja, jeg stikker tilbake igjen. Vi tar Dragon først. Skal vi ta Dragon først? Og så stikker jeg...
Men det her har du ulti. Ja. Du kan bruke på dragon før vi stikker. Nei, ah, du kommer ikke opp meg. Da kan vi stikke til Ashe etterpå. Å, hei da, ut! Surrender. Sånn, jeg synes ikke vi tar Ashe. Nei, det er mye at hun skal surrender på 20. Jeg skulle ikke ha feed av meg. Nei! KS feil, altså. Så jævlig KS feil. Vet du, det er ikke en mindre år. Hva er det Markus feiler på KS? What is this? Jeg feiler på 2 KS. Vi vinner også en A-for, faktisk. Ja. What the fuck? Hvorfor kjøpte jeg 2 boots? Det har jeg også gjort en gang. Så her, jeg må stikke tilbake etterpå. Jeg har mest feed av Markus. Hey, Markus. Hva da, boots? Nei, den er ikke oppe den. S-P. Ja. Åh, det er ikke noe moro. Jeg vil ha BF-sword. Ja. GG, what's up? Nei, bra spilt, gutta.